Nå er det bare et par dager igjen til Birken Skifestivalen 2024 er i gang. Hvordan ser det ut for dere akkurat nå? Det ser ut sånn som det pleier å se ut. Det er litt sånn kaotisk og hektisk de siste dagene, men vi jobber på 1200 frivillige sammen med staben for å legge til rette på best mulig måte, da, slik at birkebeinerne skal få en finest tur over fjellet. Det er flere unge deltakere på startstreken i år enn tidligere. Hvorfor tror du det er slik? Ja, det er veldig gøy å se da, at det er så mange unge som velger Birken. De største klassene er jo kvinner 25 og M30. Og jeg tror det er mange grunner til det. For det første så har vi jobbet målrettet over lengre tid mot denne gruppa via våre kanaler og aktiviteter. Og i tillegg så er det en helt annen mobilisering blant denne aldersgruppa her. De blir inspirert av podcaster, de samles på fellestreninger, og ikke minst så har de et litt annet fokus i forhold til å delta sammen med andre. Og det synes vi er fint. De har litt mindre fokus på tid og resultat, men det å oppleve Birken og delta sammen med andre, da. I år er det ekstra fokus på å forhindre forsøpling i løypa. Kan du si litt om det? Vi oppfordrer alle i år nå til å ikke kaste søpla si i sporet. Ta med deg søpla di og legg den i lomma, sekken eller kast i avfallssoner. Og vi har jobbet ganske mye med det over tid, forebyggende arbeid, men så ser vi fortsatt da, at det er alt for mange som kaster søppel, og som forårsaker skader, ikke minst. En ting er å forsøple og skade miljøet, men en annen ting er jo å skade de som kommer bak deg. Så vi oppfordrer alle til å ta med søpla si, og i år så er det mange miljøvakter ute, plassert, så de skal rapportere inn til oss hvis de ser noen som kaster. Og i verste fall så kan du få 15 minutter tillegg på tida di. Hvor mange forventer dere å se på startstreken i løpet av helga? Akkurat nå så ser det ut som at vi når litt under 12 000. Vi har jobbet for 12 000. Nå er det vel en sånn 11 006. Så kommer det litt an på været og de som sitter litt på gjerdet og venter da. Men vi håper på 12 000. Og det er en veldig god økning. 40% økning fra i fjor. Ja, er det fortsatt mulig å melde seg på? Det er det. Du kan melde deg på helt frem til kvelden før arrangement. Det vil si klokka 8. Blir det noe liv på Rena fredag kveld da? Ja, det blir liv på Rena, vet du. Kulturhuset fylles med deltakere og partnere og utøvere og ansatte og frivillige. Og det blir kvelden før seanse klokka 7. Der får vi besøk av blant annet Per Knut Aaland fra Rode, som skal gi oss litt smøretips. Anders Aukland kommer fra podcasten Skiklubben og gi litt tips til deltakerne til lørdag da. Ja, har du noen tips til deltakerne som skal over fjellet Lillehammer? Tipset vårt er å nyte turen, altså stress ned, prøv å se litt rundt deg på den fine naturen, kos deg over fjellet, og så anbefaler jeg nå alle å pakke sekken godt, og lytte til erfarne birkebeinere, og følge med på værmeldingene, for det er spådd litt nedbør, både fredag og lørdag, som gjør at man må kle seg litt ekstra da.